Hei, det er Viviane. Du, en del synes at det er veldig vanskelig å flytte på disse hvite rullene, og jeg vet ikke egentlig hva det er til, eller kanskje. Det finnes en hvit hyls her, og en hyls der, eller rull, eller hva du vil kalle det. Og de er jo til for å holde fast matta, eller vinylen, eller hva du nå har. Så at det sitter en på hver side her, og der ligger det nå på omtrent 30 bredde. For det er så bred matta her. Og om du skal skjære ut noe som er litt smalere, for eksempel du har en bit vinyl som bare er 20 bred, som den her. Så ser du at om jeg vil mate den inn her, så når den jo liksom ikke helt dit. Den rullen kommer ikke til å holde den i, og da kommer denne her bare til å sveve rundt. Så da må du da altså flytte den bort hit, for at begge disse to skal kunne holde den fast. For det er viktig at den liksom ligger under der. Her holder det ikke. Den må ligge under den tjukke delen. Det samme er med å flytte den her litt, sånn. Så ser du den også. Så det er viktig når du mater i materialet, at det ligger på streken der. Så den virkelig får tak i kanten. Den tjukke får tak i materialet. Og samme er jo også om du har en matte som er litt smalere. For eksempel jeg har en Picscan matte som er til portrait egentlig. Så den er bare 20 bred. Det er samme her, du må få rullen bort hit, for at den skal kunne holde i kanten her. Så det man kan gjøre da, det er at man får løsnet på den her, så at man får opp den aksjen her litt. Sånn. Der er min litt løs. Så enten opp eller ned, det spørs litt hvilken modell du har, men så du ser at den løfter seg litt. Og denne her rullen her, den har liksom som gripeklør borti her. Så den liksom holder i det der sporet sånn, nedi der. Så det du må gjøre er at du må vri den der sånn den kommer ut av sporet, så du kan flytte på den. Så det man gjør er at man holder ene hånda på den her akselen, og så tar du tak, og så vrir du. Den kan være veldig hard i begynnelsen. Men altså det skal altså gå å vri på denne, så man vrir den ut av sporet, og så kan man flytte den bortover. Her ser du, jeg skal ta og zoome inn litt mer her. Der ser du de sporene ganske bra. Det er de som disse klørne skal gripe fast i. Og så har du også merker her. Nå har jeg malt litt rødt. Jeg har malt litt rødt på de merkene her, for at de skal synes bra. Det er altså A4 størrelse da. Og så bare drar man bort dit, og så må man vri den da, for at den skal sette seg fast i det sporet igjen. Og ved siden av disse har du 2 gummiringer. Og disse her er jo med og hjelper til å holde fast materialet. Disse her er ikke så lett å flytte på. Jeg tror ikke det er meningen at man skal gjøre det heller. De sitter også i noen spor, ser det ut som. Så de skal helst bare ligge der. Og når du er ferdig, så bare tar du spaken og låser den igjen. Og så på cameo-treet, så har den da gjort dette litt smartere. Det er sikkert ganske mange som har klaget på at det er helt umulig nesten å flytte på de her rullene. Så da har de gjort om litt grann. Så den her er omtrent samme, men da holder den fast i den og den. Så den er for seg, og den er for seg, og så vrir du de litt for seg. Du holder i den ene og vrir på den andre. Så låses den opp, og så går den å dra den til siden til neste spor, og så er det bare å vri den fast igjen der. Og så har de gjort disse her.
veldig lett å flytte på. Og det gjør at man kan få en ganske perfekt avstand mellom de 4 holdpunktene. Så om jeg nå flytter den tilbake hit, så kan jeg også fordele ut disse 4 så at de får ganske passe avstand der også. Og dette her gjorde jeg nå, så flyttet den her ganske lett, uten en gang låse den opp, for den hadde jeg alltid gjort. Så husk på å låse opp, låse igjen. Glemmer du, så låse den i nedre der, så er det jo risk at matta og materialet og alt bare flyter rundt. Så prøv å flytte på dem og se om det går. Så får du beste holden når du mater i materialet eller matta.